Och Jesu navn att lite prat. Det ständer väl för doron. Väl i hånden och nånt. Och man ser politikerna geva lyfter. Ösne kristna män och i öllum flokkon. Og tja de kristna mannen akkurst etist, typiskt i møte fostertøku. Men hver kristna mann sarst du, og i nekrar løysing sier at han vil arbeida fyrir bøgnløys at reka reivara launa attur. Ongen. Til alt velferd og utna utna og velferd og framgångt og fudjarligt og ditten og datten. Jeg så ikke sånn på det. Og vi som i ordan, i høtten og hjertan, vi så ikke til. Vi så ikke sånn på det. Til ta en lysande. At ta i førjar nå blivet til et Sodom og land. Sodom og Gomorra. Vi lever i Sodom og Gomorra i førjon. Jeg ikke veksande signing i dette falskje. Jeg behøver ikke. Det man lukka fått om vi färra och heisen i morgen. Som land alltså. Hvis det kunde gjørst at folk vakna i vi og forvenda seg til Guds, og det kom Guds økte i folk, så nekveldur til. Nekveldur til. Du ikke sutja hvordan kristne politikere kunne stilla opp og bare vilja arbeide for velferden tja Sodom og Gomorra. Nu tar klockan 5:12 inntil Jesus kommer natter. Klockan 5 minutter, 2:12. Tid som ikke sutja til, tid starblind. Tid som ikke sutja til vi lever i aller sørste tog, tid starblind. Og tid som stiller opp og bare vil arbeide for velferden til Sodomitten, til Sodom og Gomorra. Tid sløkna og støyndeg og blind. Det er ikke pett jo i. Det kunne bare takka det av. Det min ærlige mening. Og jeg har løyt etter hva jeg skal velge. Jeg har vært mye flokka velgere i sørste og 14 år. Hese for velge en folkeflokksmann og i Fuglafire, som hadde Jekvan av lærkjene. Han den øynaste som ordentlig, den øynaste mæveren, så jeg velger bare menn. Jeg skal ha en kristnan mann som taler mine søk, og min søk tar vi et liv i Sodom og Gomorra, hun bare øyn til faja seg helvetes reivara launa borstur, blæs han til helvetes her han kom fra. Jeg kallar han en helvetes lau, til hun en helvetes lau. Jeg bannes ikke til jeg kallar han til, hun til. Hun kan være til helvetes at lauen Og de som har stemmande tjøknen, de jo helvetes bøten, de kunne vende seg om, til hva de kunne. Og, ja, til at jeg så, og var det sosialen, at Jekvan og lærkjene hei et salta brev, her han avtala i stjauran i Norrlandhusen for at flagga vi Satans elaboa-flagge. Satan øy ikke elaboan. Vi kristne øy elaboan. God vil givi okken elaboan som sottmala tesjennom til at han for omgang til at øya alla gjørene. Ta jeg tog som gjørene som gjør så. Alla gjørene attur vi vattnet. Men han fer øyene vi elte, det sier Petrus brev. Så er det Petrus brev 2, eller 3.
Ja. Så vet øye alla boan, og vet øye øysene digvina. Og hun forangast henne ur Bibelen. Hun er her. Digvina øye vet. Kan det bare halsa her sånn her aglo. Fjerna og digvina ur aglo mersen og tog at omkring New Age-balkar brukte det øysene. Ja, tar misbruka det. Vet øye det. LGBT øyer ikke alla boan. Vi tar i alla boan. God du giver okken alla boan. Så jeg sier akkurat som jeg vil høyte av tikkun som hitje etter meg, tikkun som har samme hjärsta som jeg. Jeg vet vel til nek som har samme hjärsta som jeg. Men til tår ikke å komme ut vidt. Jeg legger video ut, gengen ekkert det jeg så 300 folk hukt etter. Men hver vil jeg vise til at jeg halda vimmer? Ungen. Hver vaksen vil vise ansikt bare ved at subscriba seg til min kanal? Nastan ungen. Det er bare unglingar som er og nekva neten som subscriba. Tar som er søkjande etter sensasjon, det vil jeg. Føringar er så nossa leiser, hjärsta leiser, og fullstendig bare hjärsta deier. Føringar, altså vaksne føringar som holdt. Det er snart ikke vi føringar som bygger utanlanda, i Danmark og langrent her, tar jeg kommet til førjar, så får jeg vite at jeg tar ikke etter meg her ute, og her ute så jeg der inn i vi førjar, at hvis det er omkring undergrunns, chatti og så ritt, at det er nek som ikke etter meg, og det er nek tryggvande som halda vimmer, men tar ikke sier det. Og til høyt nå, til avfleste godløsninger sier til enda, til bare øyn prætiker med i førjen som tar jeg har respekt for det, til mer. Det vet du vel. Det vet du vel. Og det er bare øyn som sier sannløkken akkurat som han er, utvide bønnframmanna, og til det. Det vet jeg også vel. Men her er en god politiker innen Fuglafyr. Hei han veri en sodomitta lort enda signar, så hei kattlan jekvan av lætjenun, som om han ligger her nætjen, en nætjen perverstur av lætjenun. Men det er han typ betre ikkje. Jeg får ikke spotta han og kattla han jekvan av lætjenun. Jeg kattla han jekvan av lætjunne. Ja. Ja. Hvis ikke det er ikke feil, så merker lætjene, i halte det merker, i halte, takk min ikke ut, hvis det er ikke feil, så sier jeg årsaka, men i halte det merker at det er en løkur. Altså, et løyde vatten, ikke en løkur. Akkurat som er enskun av leik, og islandskun leikur. Leikur, det er løyde vatten. Og det som jeg sier til Jekvann og Lætjen og Bæg fra Tingen, og han vil i årstørre her, han er Bæg silig og falkalig og ordelig, men han fører ikke fyrir å si sannløygan utover atlan falkamassan her. Så jeg velger ikke Bill, jeg velger ikke Jenis, tar bare nossa leiser, fullstendig nossa leiser og saltleiser. Og tar som bare snakk om, vi vil velge familiene, tar velge heller ikke. Vi er jo imot det tremannskapen som er kommet inn. Inntil der til han. Så han har respekt for det kun. Og i august 2015, da skulle alle kristne møtes vi her nedanfor Tinghuset i Havn, bara för att stand här 2 minuter, bara för att markera att vi är 4 familjer. Ja, vi är 4 familjer. Ja, säg det vi är 4 familjer, men säg vi är mot dessa djävulskapen som kommer in. Kallar det djävulskap? Nej, det kan man inte. Tänk vad det är. Anstygt, synd, trämanskap och djävulskapor.
Guds ord sier at vi skulle elska det gaua, og vi skulle hata det illa. Vi skulle hata det illa. Og jeg synes ikke bare en mann som verilig gjør det, og som sier det, og som alle vet at det, hæsen hvis det nekar som hatar og møtjasten her, så det her som den her. Tøyr han, min ombudsmævra tinsje. Ja, omgang de ser nekka i falkaflotjen i vrøvur. Du tar jeg seg falkaflotjen, så synes ikke bare Jørgen Sniklasen. Han spiller som om han sier han, akkurat som, det akkurat som han leser setninger til honom. Han har sagt, de sier at han har sagt at kommer han inn, så vil han arbeide for å få hatt det utdatter. Reppoler alene. Men da man hører han sitter i stålen og han blir spurtur, så han alt vårt. Han vil alle veier, altså. Nå han slett ikke konkretur i møtjasten her. Det kan han ikke være. Han slett ikke godsbaden, det vet det vel. De aller fleste av som politikerne det bare akkurat det som løser seg best. De færre handaveien og handaveien, så brøyer, de alle stedene. Løsingamenn halver sambandsmenn, sambandsmenn halver løsingamenn, og så videre. Alt bare holdt som det viser seg. Og ta det nå så, at løgtinget styrer landet og avvirker lauer og alt som kommer og avvirker alt landet, og jeg kan velge det, så må jeg velge en som tar og gjør sånn alvorlig tøyen, arbeider rettan ved, og som sier det, og som hever det som sitt hjertemål, jeg sier ikke det, og jeg kan ha lært henne, at dette er et av hans hjertemålen. Øysten tar det stå om, ta i strøye var omtøy 2016, ta var det han og Mercedes, Gellan og Klaksvøk som burde fære til hus. Alla konrar tinge øya fære til hus, og så øya silir godsøttande rattviser menn a styra landet. Og jeg har funnet mannen som omboer med til Jekvann av Lætjene, og jeg har skrivet til han så jeg takker ham for dette brevet, og til det. Til det. Jeg så folkeflokks med over til at jeg under for øtlen, og jeg tar av stevneskra, nei, til at jeg er øyve ikke. Stevneskra i en kjemifloksen er øyve Møyre etter møyne møyning og nøysene. Men den øynaste salta i mævren av tinge til Jekvann av Lætjene, han var møyne stemme. Gjør så vel. Så at jeg er ikke interessert i at utbygja Sodomo, tunnlar og ditten og datten, utrattarhaller, og betre velferd, og grønne orsko, og Ta i førjar blivit til Sodomo, så sutt jeg bæra til. Ta i føringen blivit til en sodomitta signande lorstende og i en fløyrtale. Så har vi bare åtta seg i alt landet, og allar politikarene her vendi om. Det er det øyneste som jeg vil si. Tøy til kunne utbyggja det. Det skal alt brennast. Det har vært brent, det kommer til å døme det. Ikke av det kommer til å være verande, evigt. Ja, det er det. Øyta trett. Det er jo bare tar som verilig øttast god, heva godsøtta og heva hansara sannløyga og rujtje som sitt hjertamål, som verilig omboa god og heva gods signing
og som hava god til sin god. Tar som elskar ta gaua og hata ta illa. Du kan bare hata ta illa og hava dirvet til å sia det hvis du elskar ta gaua. Folk som bare sier vi vil umbata gaua og stendur smøylist, men ikke anstigtar ikke år å si møte ilskapen og dramaskapen, det elskar ikke utan seg sjalt. Det bare benjo om at varvøyda sånne egnu tign, sånne egnu navn, sånne egnu omdømme. Det legger ikke i Guds rujt og Guds omdømme. Men en maver som stendur i møte og sier det, han elskar god, og han elskar Guds omdømme, og han heter ta illa. Han en maver som Josef. Vi Josefs, at oi honom var en annar ante, og en fralyger ante, en fragerar ante, og lukka som Daniel, han har en annan anta, og Josva og Kaleb, han ombår atlat høyr. Som tar en slug med kjem til valde, hvis han fer nekka at omsida, så hever han voisdom fra gode. Han er jo undergode. Så kan det være han ikke lukka veltalande, ikke lukka vel lærdur i omkron heimsins lærdom som omkron annar. Det han ikke. Det han ikke verilig uthoi. Det som verilig nekka, og det som verilig ber sikning, og det som loiv, det at øttast god, og skudja illt. Øttast god og skudja illt. Det det. Amen. Det at menn i møte fostertøkko, ja, det jeg så sannelig møte i øysene. Fostertøkka ikke bare fostertøkka. Det tar ikke foster, det drepa mennesker. Og det et annet tøyertegn, det et annet tekjen om folksins høyendom og spittlo. Og det vil offra bøtnene 4, at tar det egna lov ikke skal legges. Det var planer, men nu er kona blitt på veien, og det var ikke planer, så dreper hun det bare. Så dreper hun det bare. Og til 4 pengar, til 4 at henra lov ikke skal legges, henra karriere til som hun atlas her. Så det som hun offrar badene 4 til for seg sjálva. Og 4 pengar, 4 mammon. Det det. Jeremia 9:5. Herren hjelper meg å tåse. Skal du ikke si det her? Jeremia 9:5 tar av bygd øysen i henne høveplås bals. Høveplås, det var høgt, her bygde der plås altar som tar offra til bal. Til å brenna siner skjønner vi eldre til brenni offer et bale. Offra og siner skjønner nøyfødd bøten, det var offra til fyrsta fødda, det var til bal. Og bal var en god av velferd. Gjør det da en bals mynd, så var det en mevor som du offra i til, og han skulle gjeva til grøye og velferd. Hver bal til Satan? Men menneskene i det, hun tilbyr det samme. Hun tilbyr seg sjálva, hun tilbyr velferd, pengar og det materialistiska. Hon vil ikke innehalda kunnløg om god. Og det øyråkna føringen så sannelig. Jeg har sagt flere før at vi skulle, Bibelen sier at vi skulle elska ta gaua og hata ta illa. Det stendur til Amos 5:15. Hate hit illa og elske ta gaua. At det stendur ærastan i øysene. Jeg halde jeg har sett at trudja eller fyra fyrir i Bibelen. Hate hit illa og elske ta gaua.
Du kanst ikke bare elska det gode utan å hata det illa. Og så måst du vita hva det er godt og hva det er illt. Du måst vita hva det virkelig er godt. Du kan ikke bare standa vid familjene og ikke hata sodomitiska trämanskapen. Så har vi ikke allit av der. Jeg har ikke allit av folk som bare tåsar om at de standa vid familjene. Stand smøylast. Det er falsk. Kjeldan fotlar slukum patju. Mika 5:2. Mika 3:2. Så stendur det om ånder, ikke? Som heta ta gaua og elska hitt illa. La meg lesa fra vers 8. Og jeg sier, høyre er bietikon, og høvusmenn tja Jakob. Høvusmenn tja Jakob. Hva er det tåra høvusmenn? Til jallar og fyrstar og prinsar. Det vil si at tjokkon er til politikarar. Politikarar i fyrjon, høvusmenn i fyrjon, og til prinsar av Israels huset, til prinsar av fyrja huset, til lagtingsfolk. Er det ikke for tikkun å kjenna døm? Og jeg til ikke kjenna døm til det vil si dømsratt. Judgment til dømsrattur, til at døma ratt, vita hva til hvert. Men så stendet om der, som heta ta gaua og elska hitt illa. Så øvet var det blivet, og det er det blivet i fyrjun i det òsne. Politikarne heta ta gaua og elska ta illa. Og tar elska öndarmenn og tar heta gauarmenn. Det gjerra der. Som sluita av tora hu utan av tøymon, og tora kjøtt utan av tora bøynun. Hva er ratta? Hattir tora ruiva tilsun fra tøymon tørvande, fra pensjonistunum og så videre, og vil ikke gjøre det atter. Teka fra tøymon som unga rødt heva til å forsværa seg. Altså sjálve er onkur politikare som tåsa fyrir tøymon, tordur og øye, må god valsikna han. Og i tog som han bergis fyrir. Salmur 106. Salmur 106. 33. Og tar tanto tar skurgodun, som var en snerra ættøymon. Ja, tar slater offra av sunnar siner og sunnar døtur ætt djevlun. Tar slater offra av sunnar siner og døtur til djevlar. Men iverhøver ætt slater offra sunnar siner og døtur og som det er avføddu. Det at offra teg fyrir kvært, fyrir til sjálvan, fyrir til egna fænanskap. Det det sama. Og det har angastan i heima. Vær er kongur i fyrjun så er halshøgt. Laknar som har framt fosterøying. Er halshøgtar. Og det er veldig simpelt enn for bøye. Og politikere som har arbeidt for sløykon, er også i halshøgtar. Og mengar fløyre vid høymon. Det kan sige det kun. Det er løyte fantes jo i. Jeg har ikke ilt av tøy om føringen ikke nu blir mer oppduppa og ikke nu godløse. Han skal hava ditt og han skal hava datten. Og vi skulle bli enda mer effektiv og alt det her og bli så Nå så langt som føringen er blivet godleiser og blivet en sodomittor og en sodomitta signare og en stolar av tøy og du varst hevet til hjertan så er det mot min øynasta. Eller til øyta av munnen hjersta pøynon. Og til føringen og sunne materialismo enta offrar sunne bøten. Til folk kaste litt. Gjør så vel. Vend om.
som jeg også har lyst ofta fyrr. Ezekiel 16 viser okkun at ein av syndunum tja Sodomo var fullsemja breie. Jeg leste oss i 4. Ezekiel 16 fra 24. Fra Guds egna munne. Så henda var misgjerin tja tunne sistur Sodomo, hugmau, stoltløyge, pride, flaggande nere i havnagøtten, fullsemja breie, nok av til materiella, ordentlig nekva tog, ja, men det var et liva fyrir fløy atterlig, det var bare det. Og nå kommer kristner, at han har kristner, politikere, og vilja bare signa Sodom og Møyr, det er bare alt fortjarlig lyfter, og fortjarlig til vårt, vel med, jeg skal gjøre det kon hatta. Fotsem av breie og rujgelisem av yrkesløyse. Nekva fruitøy, heim klokkan 2, og såritt. Rujgelisem av yrkesløyse var ui henne og ui døtren hennara. Og i heldur styrsti hon hånduna tja til fatteka og tørvande. Det er nekka som langt har nevnt òsne. Etta styrsti ikkje hånduna tja til fatteka og tørvande. Nei, det er hoksa velferna tja til rujko. Og tar var ha staurer, og fram to anstigt framme fyrir mer. Tan anstigten at mevor fyrir manne. Og ut fra Romerbraun, nøyt òsne kona vi kono. Tessvegna tauke tar borstur som så godt. Tog rutta i herren der ut, som han sa for godt. Og halde ikkje at tid komast undan, som refsing, tid få som refsing, som Sodomo og Gomorra finko. Og synden i Sodom og Gomorra var ikke bæra etter fram til anstigt. Det var i 17 endan, men misgjerin tjatun sistur Sodom og vær, hugmau. Fullsemja breie, rujgelsemja av yrkisløyse, til en synd òsne, bæra genga og gjerra ontje. Og Paulus skriver til at han skriver til Møgnjøyden og Thessalonika, at hvis nekar ikke vil de arbeida, så skulle han også heldur etta. Så vi skulle arbeida. Og ta var ha staurer og ta fram til anstigt. Ta var det sørsta. Ta fram til anstigt framfor mer. Og vi vet hvor han anstigten var. Ta var med vi manne. Tog råd det her under borster. Og så kommer til kristne politikere og vilja bare røyke det falt ikke mer opp. Og jeg var ikke det der. Hvis det ble valgt til kristne politikere, nå det kommet inn. Nå skal jeg spille korsen rett, og så sier jeg det ikke et år i møtes nær, utan underforstå jeg lykke, bare lykke, men det gjør han ikke vitte. Jeg vet hvordan det er. Haler, slåsker, åtler, alle samler. Øysen er mye flotjen, men jeg trykker vi altså på at ikke til at man skal trykke av mennesker, men jeg trykker vi og vevne at jeg vann av lærkjen i rørelse, og vevne øysen til at mennesker må vilja fylke i hans særa føtaspåren. La meg lese der daumen til Sodom og Gomorra, og be etter at du må skjelva i buksebrauken. Du det som det samsverar vi, Ragnarok, atomkrutsch, og det koma vita suttja. Vesterheimeren særlige. Genesis 19. Vi leser 16 til dømes, og det er bare altså ønglander hadde først teg og dom, at han sier, kom der undan fyrir til liv, hikk ikke at rom til, og jeg heldur stedje til å ætlu slattanon, kom der undan til fjallsins, at ikke til å være opptardur, flutja til fjallene, flutja nyan etter, at ikke til skal bli opptardur.
Det har vi drømt tver eller trutjaferer. At øyndlander vante vær okkur for hent, og stunda og stona og runn og skunda av seg nyan i fjallene. Runn og sykla og onkur busser for Østen. Det var i Färjön. Jeg var i Vestmann, altså var i Fugla for forskjellige stedene. Alla stedene skunda det seg nyan etter, til at øyndlander skulle komme. Øyndlander vantflau. Drømt av flere ferier. Så det her fra vers 23. Saulen var risen oppa gjørena ta i lott for inn i såar. Ta regna i Herren om man iver Sodomo og om man iver Gomorro, svavol og eld fra Herranon ut ur himne. Svavol og eld. Og han kollrend i hasa steginar, og atlan slattan, og atlar uibyggvanar av stevenon, og te som vaks oppi lendenon. Men kona hans hugti tilbakar fra friattan han, og hon gjørdist ein saltstølpe. Typist, tråa i det som var her, alt den der dingledangl, alt det som koner liva fire, til alt det hos nøyme. Og Abraham fører opp orla om morgenen til stegi her han stod framme fri herran, og han løyte med Sodom og Gomorro, og med öllun landet slattarins, og skåeie, og så i røykuren av landen fører opp, som røykuren ur øynon brasloavne. God brente deg som øynon avne. Og det bare ta i god øyde steger slattarins, at god myntes til Abrahams, og sende Lot ut ur mjare kollrenningene. Abraham er bifri Lot. God bjarga i Abraham. Eller helt han faktisk utanfor Sodom og Gomorro. Men av til at han er bifri Lot, tog sende god ønglander at hala Lot og døtter hansara og kona hansara ut. Og kona hansara hugte tilbakar og gjørdes en saltstolpe. Det vil si at svavol er rakt henne, og hun bare blivit brent, stuvna. Det akkurat det som hender ta i atomkruger. Folk dodja, de kunne være standande. Men kjøtt er simpelthen brent ut av avdommen, men bøynegrinden blev stuv. Kjemmer anbakkar det standa. Og sendte Lot ut ur mjare kollrenningene, ta i han kollrende steginar, og i kvarjon Lot dvaldist. Ja. Nei, vi er til godsøttande, til som kjenner god, til som øye Jesus. Vi er til godsøttande. Og hikk ikkje tilbakar, og tro ikkje til som er, og i seg sindi vi er, vend tog bætje. Hikk. Så er det Peter. Og Jesu navn. Hikk. Søytna Peter 2,6 fra 5. Og ordi ikkje hinn fåttna heime, men frelste naua, hinn 8. person, og en rattvuses boara. Jeg vil være tikkun og en rattvuses boare. Førande en flauna om man iver heim hinna av godelio. Og brøytande steger Sodom og Gomorro iver i øsko. Avdømde tøyr vi en kvalving, gerande tøyr til et firedømme, tøymon som atana skulle liva av godelia. Det som les fyrir knyane til givet tikkun som et firedømme, og et eksempel. Fire tøymon som atana, det vil si 17 i tøyene, skulle liva av godelia, gera kvæt, gera det som det gjør i Sodom og Gomorro. Gera dit det samme som teg, og det gera dit. Og til det var ødle eikjennene tja Sodom og Gomorro. Fått seg med breie, rujil seg med yrkisløse, hukme og ditten og datten, og så fremja ditt anstikt. Og den anstigten er
Mævor vi manne. Folk saman av samma kine. Til anstig til herrans egen. Og det det alltid. Evan som de brøyda nøvnen i adøy og kallar det også anna. Det det er. Det det er. Så vend de og øttest herran. Ikke fyrir det materialistiska, men fyrir herran sjálvan. Fyrir at heva han, fyrir at være hansara. Halleluja. Ja. Jeg drømte jo nått at det var omstand, og her kom en hollandsk kona til mun og spurte hver hatt stendur at vi a peculiar people. Og jeg myntest ikke i dreimen noen. Men så vakna jeg slå i sånn og hokse, hver stendet det? Ja, Peter sier det. Så det her fyrdla 17 Peter, men det 2:9. Jeg hokse, det 17? Nei, så fann jeg det. Nå det stendur i 4 Peter 2:9. Så at jeg var bedre i verløgan enn hva jeg visste i dreimen noen. Jeg visste ikke. Jeg måtte fra løyt og så litt. 4 Peter 2:9, men tid jo en utvalgt at, og et kongelig prestadømme, og en høylav tjau, og et ser folk, God hever okkun som sunni egnu fram ånder, han øyer sjåan i alt, men videre hans ser folk. At tid skulle søgna fram lovprysaner hansar som kalla tikkun, ut ur myrkre, inn i sutt undersamma ljus. Vi skulle søgna fram lovprysaner hansara, søgna der fram, for ånder suttja. Det ikke bare vi sinja og mussa, men det vi at liva rattvust og liva godliga, så alt kjenna okkun som folk vi karakter. Karakter. Halleluja. Ja. Vi en utvalgt at, og et kongelig prestadømme, og en høylav tjau, og et ser folk. Til vi kristne. Lett om å være til, og livet etter tog. Og elska det gaua, og heta det ytla. Vi kunne ikke bare anna. Vi kunne ikke bare elska det gaua, og så bare være bensje for å si at vi heta det her, vi heta det her, vi heta det her. Sjåvan det gjør vi til. Vi heta fostertøkko, vi heta sodomi, til anstig i Guds egen, og til rævelig sint. Og da vil jeg kjave inn nærkastane. Vi må si at det, i Jesu navnet. Amen.